gjøre noe jeg ikke har gjort før. Litt sånn ukomfortabelt, for det her litt sånn langt utenfor min verden egentlig. Jeg skal vise dere to enkle frisyrer. Den ene, en sånn hverdagsfrisyre, det for så vidt den andre også. Men den kan selvfølgelig også brukes, eller begge to egentlig hverdagsfrisyrer og til pent. Kommer litt an på hvordan du styler det og hvilken outfit du har på. Jeg har aldri prøvd å egentlig lage krøller på meg selv noe særlig. Trodde at det tok kanskje en halv dag. Så jeg skal vise dere hvor enkelt jeg kan lage krøller på et kjempesjukt hår. Og det sånn, når jeg klarer, så kan hvertfall du, for å si det sånn. Og det ble ganske stilig. Jeg følte meg veldig fin. Forandring fryder. Så litt krøller, det kan være fint til julebordet også. Bare ha en stram hestehale med litt sånne slakke, fine krøller. Jeg synes i hvert fall det var veldig fint, så jeg skal vise dere hvor enkelt det kan gjøres. I tillegg så har jeg jo den kjente hårdotten som jeg plasserer oppå her. Den lager jeg på 5 sekunder kanskje. Og veldig fin frisyre som også kan brukes til pent, men selvfølgelig også hverdagen når man har det travelt og skal rushe ut på butikken eller dra på trening eller sånne ting, så kan det bare være greit å bare ha en hårdott på huvudet som ikke i veien. Så skal jeg vise dere de to frisyrene, og så håper jeg dere har lyst til å prøve, og håper at dere synes at det nyttig med litt sånne hverdagstips. Så gjerne gi en tommel opp, kommenter i kommentarfeltet hva dere kan tenke dere å se mer av, om det noen andre hårfrisyrer dere ønsker, om det sminke, om det trening, livsstil. Så blir jeg veldig, veldig glad. Så husk gjerne å subscribe eller følge meg her på YouTube. Så skal jeg prøve å ha som mål for 2019 og bli enda flinkere til å lage mer video. For det jo gøy når man først setter i gang. Så yes, nok om det. Så jeg tar kaffe, for jeg litt nervøs faktisk. Dette jo ikke jeg egentlig en kjempetrygg på, men det jo ingen som kan arrestere meg heller, for det gjør det jo på min måte, og håper at du liker det. Så hårdotten, den lager jeg ganske enkelt. Du kan sette opp en hårstrikk eller hestehale først, men jeg synes det veldig enkelt å bare surre, sette på strikk, ferdig. Så det jeg gjør, her kan du jo style enda mer med å spraye, liksom få det ordentlig tight med voks eller spray. Men sånn, jeg bruker veldig lite hårprodukter i håret mitt. Først så bare bygger jeg opp hestehalen, starter under. Sånn. Og så liker jeg å ha det litt stramt, for det, hvis du ikke bruker strikk, så vil den alltid liksom, den vil ikke falle, men den vil alltid bli litt slakkere. Så det klart, har du lyst til å ha, ha en dot som varer dagen ut, og du skal liksom bevege deg litt, så kan det være lurt. Og skal vi se, skal jeg bare bygge den helt opp. Kan det være lurt å eventuelt feste en hårstrikk her først. Men det dårlig tid, så har jeg ikke tid til det. Så da, har jeg til og med fått lange negler, så da kan jeg liksom skli det gjennom. Det ikke ofte jeg har lange negler. Der, så, nå er det ingen hårstrikk her. Tar jeg tak her, holder jeg med venstre hånda rundt her, tar jeg tak her, og så begynner jeg å tvinne denne dotten. Ta det ganske stramt. Jeg har et juksespeil på enden her, så jeg ser. Ser jeg? Og så fester jeg bare, holder jeg bare den der, og så tar vi en strikk, gjerne en blank strikk. Holder over. Og voilà. Og så bare dytter litt under, og så er det egentlig bare å gjøre denne her så rufsete du bare vil, eventuelt sånn. Eventuelt kan du dra ned litt hår, eller ta litt mer spray, eller, men det jeg liker å gjøre er å dra den litt her oppe, sånn at du dekker i hvert fall strikken. Nå har jeg en blank strikk. Men kan du ta en sånn kam eller et eller annet og bare dra litt. Men dra litt i dotten, så han blir litt sånn, hva skal jeg si, rufset og litt sånn tilfeldig. Ja, du kan jo dra ut enda mer da. Men her ser dere hverdagsdotten min. Den liker jeg veldig, veldig godt. Sitter godt. Som sagt, bruk gjerne en strikk først og lage en hestehale, og så surr, da vil den i hvert fall vare på trening også. Men det her er veldig fint også til pen, når man pynter seg, har litt øredobber som kommer fram, og jeg synes det er, kan du eventuelt surre et sånt, hva skal jeg si, glitterbånd rundt, eller en sløyfe, eller hva som helst, for å fiffe opp. Men en fin, enkel hverdagsfrisyr er det også. En til nå,
før krøllene. Og den også veldig enkel, jeg liker det enkelt da. Blir det for avansert, så hopper jeg av, så faller jeg. Så, neste, jeg litt sånn, jeg liker å ha det litt sånn, ja da. Men jeg har ikke så mye sånn volym, så jeg må eventuelt bruke litt sånn spray og få opp litt volym her, men ellers så er jeg veldig glad i å gå med hestehale. Andre frisyre, er det egentlig bare å få det bakover. Starter på siden her, så drar jeg det opp her. Så liker jeg å ha det litt stramt. Og så har du en liten hestehale her oppe. Bare pass på at du har frigjort den, så ikke den sitter fast her. Og så her også, kan du ta det litt stramt. Så holder jeg med høyre hånda her. Tar vi strikken her. Fester vi en, to, og her kan du ha en litt tynnere strikk, altså. Den er veldig sånn enkel og fin frisyre. Så har vi to hverdagsfrisyrer. Siste. Jeg har første gang, tror det er første gang, det føles hvertfall sånn, krølla håret mitt. Og jeg følte meg så fin. Og så tenkte jeg, hvorfor har jeg ikke gjort det her før? Nå skal det sies at det sliter sikkert litt på håret. Jeg bruker jo en sånn... Jeg bruker jo en sånn beskytter for å beskytte mot varme, jeg tror det er over 200 grader. Og den her er i hvert fall 180. Så pass på å beskytte håret og spraye på det når jeg krøller. Jeg brukte vel litt spray, bare sånn over på slutten da. Men følte meg veldig fint, så tenkte jeg at det må jeg blogge om, eller det må jeg i hvert fall YouTube om. For jeg er helt sikker på at det er mange der ute som har masse hår og eller ikke, må ikke ha så tjukt hår, men i hvert fall langt hår og tenker at det er big deal å krølle håret. For det har vært liksom grunnen til at jeg egentlig aldri har giddet å gjort det, for at jeg tenkte at det tar sikkert mange, mange timer. Så gikk det ganske fort, og jeg ble veldig, veldig fornøyd, så tenkte jeg at her må jeg bare vise. Det er sikkert flere der ute som er helt grønn på krølltang og hår, og det er liksom ikke... Altså, jeg burde laget mye mer gøy ut av det håret her. Jeg tenkte at det får være sånn mission i 2019, å prøve å lage litt kule frisyrer som jeg kan vise dere her på YouTube. Så hvis dere har lyst til at jeg skal gjøre det, så gi meg gjerne en tommel opp, og kommenter nede om hår er liksom en, ja, en kul sjanger jeg kan prøve å utfordre meg litt sånn i fremtiden. Da lager vi en helt enkel hestehale. Jeg synes det enkleste er ofte det beste, altså. Jeg trodde at man måtte krølle håret når det var løst, og man måtte krølle helt opp, og det ble liksom, det ble veldig mye styr da. Men det jeg har funnet ut, er at hvis jeg har hestehale, så kan jeg bare krølle så mye, og så får du sånne fine Victoria's Secret krøller. Jeg drar dem litt ut etterpå, og så har du egentlig halvert tida, for alt det håret her, det kan bare ligge her. Det jeg gjør da, starter med å dele den hestehalen i to. Legger jeg den ene her. Jeg trenger jo ikke å krølle hele håret. Det er egentlig litt fint at det er noen rette innimellom. Og så har jeg forstått at det er veldig viktig å beskytte håret med en sånn spray. Så en spray har jeg kjøpt. Og da har jeg lest på pakka. Det står at du skal spraye ikke alt på en gang, men at du skal spraye litt og litt. Så da, hva gjør det da? Så sprayer vi litt sånn beskyttelsespray, ikke få det i øynene dere. Og så feste. Det er det her jeg trodde egentlig var. Ja. Nå er den ikke varm, jeg glemte å skru den på. 5 minutter. 180 grader. Og så har jeg som sagt sprayet. Jeg sprayer litt til, ja. Og så... Det er bare å legge der, og det her jeg trodde egentlig var mye verre enn det var, da. Det er greit å ha et speil i hvert fall, og så er det ikke så nøye. Det er ikke så nøye, altså. Men der, og så teller jeg til 5-6. Og så drar jeg den ut. Ja. Det var en. Slenger jeg den bak der. Og sånn går jeg da gjennom hele håret. Prøver ikke å ta alt for tjukke biter, holdt jeg på å si. Begynner å lære meg her jeg har, skjønner du? Da holder jeg litt rann ned sånn. Da har vi tatt den ene siden.
Du ser det ikke mye krøller, trenger ikke så mye. Og så tar vi andre. Det min dårlige side da. Føler jeg ser det bedre på den siden her. Ekstra. Det jeg pleier å gjøre nå er å spraye over litt, men før det så kan du, hvis du liker krøllene sånn som det er, beholde det. Og så kan du på en måte dra det litt ut også, så du får spredt det litt. Da får du litt mer slakkere, litt mer naturlige krøller. Dette tok meg ikke lang tid i det hele tatt. Til og med kunne sitte her på kjøkkenet med et speil langt der borte og gjøre det i halvveis blinde. Så det her er noe jeg kommer til å fortsette med å gjøre av og til, for å pynte litt ekstra. Når du først har litt krøller, da, de krøllene her vil jo vare i morgen til i morgen også, hvis du er flink til å spraye det litt. Så sov med det, det er sikkert kjempefine i morgen også. Og hvis du har lyst til å forandre litt, er det jo bare å ta ut håret. Har du litt krøller, eventuelt at du setter opp sånn som jeg gjorde i sted, og så har du litt krøller her. Det også går an. Det var tre frisyrer, folkens. Ganske enkle alle sammen. Og så håper jeg dere liker min debut her med hår, for jeg grudde meg litt. Jeg kjenner at jeg har hatt litt sånn høy terskel til å gjøre det, men nå bestemte jeg meg for i dag at nå må jeg bare gjøre det. Så, da ønsker jeg dere en fortsatt fin dag. Veldig hyggelig å ha dere her på YouTube-kanalen min. Husk gjerne å subscribe. Det kommer en video hver søndag. Og jeg trenger gjerne innspill fra dere også, hva dere ønsker å se. Altså, ønsker dere å se mer vlogg og hverdag og trening, eller mat, eller hår, eller sminke. Jeg tenkte jeg skulle begynne meg ut på sminkeverden etterhvert. Litt sånn ustø grunn der, føler jeg. For jeg er sånn kledde på alt mulig. Ta meg 5 minutter om morgenen, og så er vi der. Men hvis dere er interessert, så kan jeg godt vise dere hvordan jeg enkelt sminker meg før dagen begynner, hvis dere vil. Så får dere ha en fin dag, ses vi neste søndag! Ha det!